selvfølgelig veldig hyggelig for oss i familien at Nasjonalbiblioteket har laget dette evenementet her. Og det veldig hyggelig at det så mange som har kommet, og at vi har tid og lyst til å komme på dette her. Vi imponert over den utstillingen som vi har sett her, og som vi har sett oppe. Og vi gleder oss til å høre mer fra kunnige mennesker, som sikkert har mye interessant å fortelle, som kommer etter hvert utover i seminaret. Vi i familien, det vil si Vibeke og Anniken og jeg, og barnebarn, oldebarn og til og med tippoldebarn, har jo far og mor, eller Beppa og bestemamma som de ble kalt, som to varme og nære mennesker, som det... Hvor er det nå da? Som har gitt oss så mange gode minner som vi bærer med oss i våre tanker. Men både for oss og for dem som ikke er i den nære familie, så finnes det altså en stor samling av gjenstander og bilder, etc., som kan fortelle mye. Og det er en del av dette vi ser her i dag. Og det er ikke minst takket være mor og Anniken og Vibeke, som brukte flere år på å gå gjennom og arkivere alle utklipp, programhefter, bilder, manuskripter og så videre. Det var en kjempejobb. De burde vært ansatt her. Til glede for oss alle, og som en hyllest til far. Det er selvfølgelig annerledes å vokse opp med en far som er berømt. Det er bedre enn en som er beryktet. Men det var en far som var for oss en far. En ordentlig far. En pappa. Og for ungene en Beppa. Det begynte vel slik at da han var 17 år, så tok han noen meget skjebnesvangre skritt over gulvet i gymsalen på Fagerborg gymnas. Han hadde vokst opp i en munter familie i Frydenlundsgate ved Bislett, med fem brødre, Knut, Stener, Kalle, Iver og Lasse, og en søster, Mette. Farfar sa alltid at han hadde seks mønner og Mette. I dette hjemmet var det mye musikk og sang, og barna spilte på Inga Bjørnsons barneteater, og de hadde egne sirkusforestillinger for ungene i gaten i foreldrenes store soveværelse. Unge Johan Henrik Ludvig, som bare ble kalt Henki, var en aktiv mann, interessert i mye, ikke i pianospill, for det var hans eldre bror som var, men tegning og maling, og særlig teater. Han hadde til og med spilt inn film i en alder av 15 år, og hadde stadig småroller på de store teatrene, og syntes nok at det var morsommere enn middelskolen og latinlinjen. De skjebnesvangre skrittene i gymsalen på juleballet på Fagerborg stanset foran en ung pike ved navn Else Lindås. Han bukket dypt og spurte, «Vil du være min dame i aften?» Hun svarte ja, og dermed var det gjort. Hun ble hans dame, ikke bare for den aftenen, men for resten av livet. Mor bodde i Nøyvegaten og var datter av en provisor. Hun gikk også på latinlinjen og tok sikte på en karriere innen farmasi eller kanskje et medisinstudium. Men så var det jo fascinerende med denne tulleboken som laget skolerevyer og ble til og med russepresident. Gjennom oppveksten hadde han som sagt en brennende interesse for tegning og maling. Dere ser litt av det borti her. Og det, han lurte på om han skulle søke kunstakademiet, men så var det denne deilige følelsen av å kunne leke seg inn i roller, fremstille ulike karakterer, observere og karikere. Mitt navn er Bent Kvalvik. Jeg er forskningsbibliotekar ved Nasjonalbiblioteket, og jeg har jobbet en del år med bevaring, tilgjengeliggjøring og restaurering av eldre norsk film. Og jeg skal fortelle litt om Henki Kolstads filmkarriere. Henki Kolstad kom tidlig til scenen, antagelig mye takket være nettopp Inga Bjørnsons barneteater. Og siden han vakte oppsikt som barneskuespiller, kom han imponerende tidlig til filmen også. Han debuterte altså i en film som het Eskimo, 1930. Og dette var faktisk den aller første helaftens spillefilmen med norsk tale.
Det var en dansk-norsk koproduksjon, og derfor fikk den ikke den historiske status som første norske lydfilm. Det fikk først den store barndoppen og etter. Men hvordan en ene ser på det, så ingen tvil om at Henke Kolstad altså var med i det første skuespillerensemble som snakket norsk på film. Han var sånn sett med på å skrive filmhistorie. I denne filmen spiller han altså en skipsgutt som i en konfliktsituasjon blir drept av et vådeskudd fra sin beste venn ombord, hovedpersonen Jack, spilt av den tyske filmstjernen Paul Richter. Jeg hadde da tenkt å avslutte egentlig med et klipp fra Karl Moneby-filmen fra 1988, der han er Tobias i tårnet, men sykdom og tidsnød blant digitale operatørene våre i Morana gjorde at dette innslaget ble ikke ferdig. Så dette var det siste dere får se her, og når en så en filmkarriere over så lang tid summeres opp, så kan en egentlig trygt spørre på norsk films vegne: Henki, hva var vel filmen uten deg? Takk for meg. Kjære publikum, først vil jeg takke for denne muligheten til å holde et innlegg om Henki Kolstads sesongen på Trøndelag Teater, som begrenset til perioden 1937-1941. Uten en slik avgrensning kunne jeg starte i 1928, da gjestespilte 13-åringen Henki på Trondheims gamle teater, i forbindelse med at Inga Bjørnsons barneteater var der en oppsetning av Robinson Crusoe. Uten avgrensningen kunne jeg dessuten sluttet med 1945. Da var Kolstad instruktør for, og spilte selv, hovedrollen i Sommer i Tyrol. Fortsatt ligger denne oppsetningen på en femteplass når det gjelder teaterets mest besøkte oppsetninger. Det forteller mye om Kolstads popularitet blant Trondheims teaterpublikum. Men nå altså perioden 1937-1941. Kolstads kontakt med Trøndelag Teater startet egentlig før teatret var en realitet. Han ble kontaktet av Henrik Jelic. En kontakt som ble helt avgjørende for Kolstads utvikling som skuespiller. På denne tiden var nemlig Jelic glødende engasjert i å skape liv i den gamle teaterbygningen i Trondheim. Til det måtte han ha en skuespiller. Med Kolstads underskrift på et brevpapir fra Hotel Continental sikret Gleditsch seg den første opsjonen på en skuespiller til et teater som enda ikke fantes andre steder enn i hans egne tanker. I Trondheim var riktig nok stemningen høy for å få til et fast teater, men langt fra noen realitet så tidlig som i februar 1937. Kontrakten vitner dessuten om to handlekraftige og sterke teatermennesker med stor tro på fremtiden, og som er villig til å satse på å kaste seg ut i det usikre uten sikkerhetsnett. Dette var en av de første, om ikke den aller første, kontrakten Gleditsch tegnet i forbindelse med det fremtidige Trøndelag. Normalkontrakten, som det henvises til, undertegnet Kolstad 10. august 1937. Han var klar for sitt første faste sesongengasjement. Trøndelag Teater startet med et ensemble på 13 skuespillere og 4 elever. Kolstad var den yngste av alle, og blant de lavest kasjerte med 3300 kroner i året, eller omkring på litt over 100 000 i dagens kroneverdi. Kanskje avspilte lønnen oppgavene Gleditsch forespilte seg Kolstad ville komme til å fylle den første sesongen. Han var på scenen i det nye teatrets første oppsetning, Kvinnene på Discovery. Men det må nok innrømmes. Rollen som gårdsgutten Antilla kan neppe karakteriseres som veldig krevende. Ikledd ulleskinnspels fremførte Kolstad sin første replikk på Trøndelag Teater, og den eneste i denne oppsetningen: vognen er kjørt frem. Mye kritikeromtale ble det ikke av dette. Kanskje fant han trøst i felles skjebne med kollegaer som Sol Hylman, Gunnhild Lund,
Ingolf Rogde, Aksel Thue, Knut Jakobsen, Jon Lennart Mjøen og Astrid Gren. Alle kunne de lese at de, i de mindre roller, leverte et, citat, godt spill, citat slutt, for å sitere primæromtalen til Arbeideravisens Ole Øystein. Høstsesongen løsnet det litt for Kolstad. Det begynte med fire roller i Peer Gynt, brudgommen, hoftrolle, Hussein og en gråtende mann. Etter premiere kunne han lese at han hadde, citat, de aller lykkeligste grep på sine roller. Gjennombruddet kom med rollen Lauritz i Finn Halvorsens Abrahams offer. I sin 30 kvadratmeter store leilighet i Duerunden har nok Else og Henke storkost deg med Ole Øysangs omtale i Arbeideravisen. For hør bare. Som sønnen Lauritz har Henke Kolstad en usedvanlig interessant og krevende oppgave. Som han gjennomfører på en måte som er all honnør og anerkjennelse verden. Her var hel og full hengivelse i rollen, en ung og heftig intensitet i spillet, i sårende og bitter forurettelse, i redsel og fortvilet rådløshet og desperasjon. Det var en ny og velforkjent seier for den unge lovende skuespilleren. Sittat slutt. Jo, jeg tror nok dette ble lest flere ganger i nyheden.